Hei, du en av de som av og til kjøper noe, så skjønner ikke du hva du har kjøpt? Har du av og til kjøpt en sånn, og du har flere sånne hjemme, men du vet ikke hva du skal gjøre med dem? Dette er jo en Charms-pakke, og i denne boka, Charming Baby Quills, der får du masse gode tips til hva du kan bruke disse til. Og da skal du få se her. Dette her er jo altså da en, holdt jeg den opp ned kanskje? Ja, jeg vet ikke. Uansett, dette er jo en stabel med 42 biter, som måler 5x5 inch, og i denne boka så får du mange flotte, skal vi se, 10 faktisk prosjekt får du her, der du tar utgangspunkt i en sånn charmspakke. Her er det stjerne, det er stripe, det er, ja, hva kaller den der blokka? Jeg er faktisk usikker. Veldig fin, sånn exo, hugs and kisses, Just Blooming, veldig, veldig flotte teppe. In the Move. Her er det nok for en hver smak, både gutteteppe og jenteteppe. Og alt du trenger, det er en charmspakke og gjerne et stoff i tillegg. Masse flotte små teppe inni her, og nei, ikke nødvendigvis små. De kan faktisk være store, sånn som her måler jo en blokk 30x30 inch. Så, veldig flott bok den her, Charming Baby Quilts.